Det er begre endre, som er helt bak til deg. Hvilke begre endre? Det grønne med den lille porten din. Der har det lykt. Vet du det her? Ja, det ligger oppi her. Jeg hevde bak til endre, så du kan vise. Jeg tror det kom frem her. Ja. Endre brukte det ikke til. Nei, den ligger til det. Det blir så greit å mekke her. Skal du lage en til deg også, Gare? Ja, gjerne det. Men den, han lager ikke denne baskalmikampen her, så de brekker det. Ja.